Nå er det 2 timer siden vi kjørte fra Verdal, og nå er vi ifølge GPS-en en plass som heter Grong. Men vi er i hvert fall på vei mot Mo i Rana, der vi skal overnatte en natt før vi kjører videre til Senja. Nå kjører vi på kronglete, humpete og ekle veier, og jeg begynner å bli rimelig lei av sånne lange strekninger, fjell og skog. Men det er ikke noe annet å gjøre enn å bare kjøre på og finne oss et treningssenter og noe godt å spise når vi kommer frem. Vi opplever noe sykt behagelig. Ny asfalt! På Brasland? Ja, pappa. Kjempefint. Jeg sover på kofferten og har det egentlig helt nydelig. Sånn, da har vi tatt oss et lite stopp på Namsskogen. Der vi tar en liten matpause, går på do, lukter hunden. Asland, før vi kjører videre. Nå er det sol, 20 grader og dritig. Vi har ankommet Mo i Rana. Vi har sjekket inn på hotellet, spist noe polarbrød med skinke. Nå skal vi stå og trene på en gym som en kompis av oss har ordnet inngang til oss. Vi skal inn på Field 24 i Mo i Rana og pumpe stål. Så dette blir gøy. Og det ligger rett nedenfor hotellet vårt. Så nå skal vi på gymmet. Kronk, kronk. Thank you.
ferdig. Takk til Fil24 og Andreas Johansen. Nå må vi få oss noe mat. Vi har jo ikke spist all verdens mye i dag. Men nå har vi i hvert fall fått unna treninga. Når trollmor har lagt sine elve små troll og bunnet dem fast i halen, så blir hun Andrea Klein. Nei, fra spøk til revolver. Nå er vi ferdigtrent. Vi må få tak i noe mat. Og igjen, en stor, stor takk til Fil24 i Mo i Rana, der vi fikk peist unna en aldri slita økt. Tilbake på hotellet, sjekke at hunden har det fint og ikke har spist opp senga, og spise. Og så må hun jobbe litt, og så skal jeg redigere vlogg. Og da har vi det på stell. Knok, knok. Da er vi kjørt fra Mo i Rana, og er nå på vei over Saltfjellet. I dag er det lengste strekk å kjøre, det er 8,5 timer før vi er frem på Senja. Vi må også glade noen stopp underveis. Første stopp blir på Saltfjellet. Neste blir kanskje ikke før Finnsnes, men vi får også hvile oss litt på ferga vi må ta. I dag tidlig så møtte jeg en kompis som jeg ble kjent med gjennom Kaliber Gym. Vi konkurrerte i lag for noen år siden. Og han jobbet som baker, og da fikk vi masse brød, boller og masse gode greier som vi fikk ta med oss på turen. Vi fikk også besøk av søsteren og mudderen som akkurat kom fra Senja og er på vei nedover, som da overrakk oss nøkkelen til huset på Senja. Så da ser vi etter hvert. Det blir det første stoppet på The Arctic Circle. Vi må vel ut da og hive litt snøball og sånt. Polarsirkelen. Er det noen bak her som trenger litt luft? Vil du ha en god tur? Aslan? Skal du gå tur? Du er jo polarhund på polarsirkelen. Da var vi her. Polarsirkelen. Her var sykt varmt. Og god sol. Frem til Senja. Vi kom fra god stund siden, men nå har vi fått bært ned ting og fått alt på plass, og her er det lyst. Klokka er nå klokka er 1:30. Så her er huset. Inni her området, så hun kan gå fri. Søppbordet er klart. Så her skal vi ha noe fine, fantastiske dager. Så her skal jo Andrea sove. Det blir koselig. Mat tror vi nok av. Så jeg tror vi skal lide noe nød. Så her sitter fruen, jobber, strong body. Og her skal jeg kose meg med verdens rareste kvelds. Øl, proteinpudding, baggies med noe salami og en skoleboll. Her kommer vi til å kose oss, så ser vi i morgen.
supprett for første gang på Senja, eller Kalfarnes. Iført noko-shortsen. Deilig. Temperaturen i vannet, den var så som så. Kunne vært varmere, men det er sykt varmt i lufta, 20 grader, og dritdeilig. Da er vi gått på vei opp på Strytinn, som er et fjell som da er rett over huset vårt på Senja. Sinnssykt fin og tung tur, veldig bratt. Nå er vi på 370 meter over havet. Og så har vi hatt besøk av noen fluer, så jeg har følt oss hele veien. Litt mat. Videre i dag så får vi se hva det blir til. Vi vurderte litt å kjøre til Finnsnes for å trene, men det kan hende vi bare blir her. Kanskje hive på med våtdrakta, ta med en tur på supprette, padle litt, kanskje faktisk bare ta og bade selv om det regner. Vi får se hva vi gjør, men hvis dere likte filmen, husk å subscribe på min YouTube-account, hvis dere vil se noe mer. Blir det å filme videre ferien. Jeg vet ikke hva tid neste film kommer ut, men den kommer. Så ser vi da.